Før vi gjør noe som helst i denne videoen her, så skal vi jobbe litt med menyen. Og da går vi til utseende, menyer, og så skal vi legge til, skal vi se, vis alle, butikk. Så trykker jeg legg til i meny, så drar jeg den opp, og den vil jeg ha etter forside. Så trykker jeg lagre meny. La oss da se på hvordan websiden vår ser ut. Ok, stilig. Butikk, om oss, blogg, kontakt oss, og så har vi også fått inn denne saken her. Veldig grei. La oss besøke butikken vår. Og her ser du ingen produkter funnet som passer dine valg. Det er faktisk ingen produkter i det hele tatt. Og det er nå vi kommer til det vi skal gjøre i denne videoen her. For det vi skal gjøre nå, vi skal importere inn testprodukter. Og for å importere inn testprodukter, så er du nødt til å gå til WooTeams, WooCommerce, og så laste ned WooCommerce. Jeg trykker på den, så lagrer jeg den på skrivebordet, og så åpner jeg opp denne filen. Den ser sånn som dette ut, og da åpner jeg opp denne her i et gratis program som heter WinRAR, som jeg bruker for å pakke opp zip-filer og RAR-filer. Og da går jeg inn i denne mappen her, og her ser du vi har en fil som heter dummydata.xml. Den ligger jeg på skrivebordet, og det er den filen vi nå skal importere inn. Så da går jeg til kontrollpanel, og så går jeg til verktøy, og så trykker jeg på importer her. Og da får jeg muligheten til å installere utvidelser. Og den utvidelsen vi skal bruke, den heter WordPress. Og så trykker jeg på installer nå. Og da lastes denne utvidelsen ned. Den installeres, og så må vi aktivere den sånn som dette. Deretter, velg en fil fra datamaskinen din. Velg en fil. Dummy data. Open. Last opp fil og importer. Og da begynner denne filen her å bli importert. Og da får vi muligheten her til å gjøre noe. Skal vi importere denne forfatteren, eller skal vi legge denne og alt som denne forfatteren har gjort til en person? Og det gjør vi. Vi velger kruspersille her. Og så, veldig viktig, last ned og importer alle filer. Yes, det vil vi. Og da blir mange testprodukter importert inn i systemet vårt. Og dette kan ta ganske lang tid, eller det kan ta ganske kort tid. Det kommer litt an på hvor stor denne filen her er. Og da venter vi litt til. Og da er alle produktene blitt importert. Så hvis vi nå beveger oss til butikken vår for å se hvordan dette ser ut, så ser du at jo, det stemmer. Her har jeg alle produktene blitt importert inn. Og la oss se litt på hvordan dette her ser ut. Jeg trykker på et produkt. Knallstilig. Se, det er helt utrolig hvor fort dette her egentlig går. I løpet av noen sekunder så har vi tatt i bruk et gratis nettsidesystem, et gratis butikksystem og en gratis template som bygger en hel nettbutikk for deg. Og dette er egentlig bare på noen få minutter. Det er helt sinnssykt. Av og til skjønner jeg ikke helt hvordan alt dette kan være gratis, men det er det i hvert fall. Og de tjener penger, men de tjener penger på en litt alternativ måte som gjør at, ja, at vi som bruker dette her kan komme godt ut av det. Knallstilig. Og det er slutten på denne videoen her, da kan vi fortsette i neste video.